torsdag med løp ifra Bergen. Stian har kikket litt på V65-runden, og vi starter opp med et langløp i V65-1, Stian, hvor Lars Tore Hauge er litt sånn nøkkelmann her. Han kusker Rønnerdal til daglig, men han må selv kjøre Avanaco nå. Ja, som han også trener, og den jobben har han gjort strålende, for Avanaco har vært veldig bra, og er en tøff utfordrer til midtspillerløper Rønner. Dahl, når jeg tippet dette for to dager siden, så trodde jeg ikke skille på de to hestene i løpet skulle bli så stort som det de har gjort. Her så er det Rønnerdal som går rundt 11,5 siste 500 meteren sist og blir nummer to etter Sing for Hope. Lynrask avslutning, nok et strålende løp av Rønnerdal. 2600 meter, Avanaco visst at han ligger på litt, da han blir sendt av gårde, så jeg vil tippe at han tar det med ro, kjører i rygger Lars Tore Hauge. Da kan det bli vrient å slå Rønnerdal. Så jeg banker han egentlig som et verdispill, men han har jo blitt kjempestor favoritt. Altså, jeg har stor respekt for Avanaco og tror det er et toesters oppgjør, men jeg har klart mest tro på Rønnerdal. Så jeg står på det som er denne streken i runden, og så er det litt med at han har blitt litt vel mye spilt da. Videre til V65-2, og når Tom Erga pleier å ta turen til Bergen, så ender det ofte i seier. Blir det seier også for en stilige Odin? Ja, jeg tror det. Jeg synes han var veldig bra første gang ut etter denne pausen i Jarlsberg-løpet. Og så vant han jo helt suverent her. Det er veldig fin stil på han på alle mulige måter. Ganske bra fra start, uten å være noe lyn. Men han er såpass bra fra start at det blir en overflyd, så tror jeg han kommer seg ut relativt kjapt. Så jeg har veldig god tro på at det er en vinnerstil i Odin. I V65-4 så har Gaute Lura fått inn en nykommer på stallen. Han heter Lukka. Han kjenner vi godt fra løpene her på Østlandet. Hva tenker vi om denne i dag? En utrolig flink hest som Marius Høytomt har gjort en strålende jobb med. Siste løpet han gikk, det var 27. april på Bjerke. Limerence vinner, The One, Joy Ody Singh, var masse gode hester med i dette løpet. Han er veldig rask fra start hvis han blir kjørt, og motstandsmessig så er han jo, han har vant øverst i raden, så blir han to år etter Kong Dudalm. Han jevnt over ute mot veldig gode hester. Han møter fine og gode hester i dag også, men kanskje utifra hva han er vant til, eller liten klasse ned motstandsmessig. Så det er en god hest i løpet som jeg tror er med å gjøre opp om seieren. 3 FS Trotter, superform. 8 Customer har sett dårlig spor, men er en av de bedre i løpet. Men min favoritt er 7 Luka. Bra, der løp også fra Bergsåker denne torsdagskvelden, og alt det får du med deg her på kanalen fra klokken 18.00.